siste uken. Jeg og Shama Daniel er på trikken nå. Snart er det konsert. Hva er grunnen til det? Du har blitt tvingt med hit av meg. Du får ikke noe glede ut av det. Sitt ned og vente. Hvor da? Oslo, yes! Hva skal alle frem til 10? Hvor sulten er du? 12. Hvor mange burgerer trenger vi for å mette? 16. Hva slags store Big Whoppers? Kilosburgerer. Neida, det er sånn ikke små. Makes sense. Har du sett noen fine damer i hovedstaden? Ikke det at det sjans på den, men jeg synes det trygg. Sider på T-banen. Fatten er frem til slutt, tror vi. Tror vi finner frem. Vi kommer til å ende opp i Finnmark igjen. Hvor er det bæren som har ikke rå. Hva kjenner du om mitt språk? Øven her i båten. Hæ? Fett er bra plass. Veldig nært scen og alt mulig. Det er her. Sikker på at vi ikke kjenner om mitt språk, man. Hva du syns? Blir det bra? Blir det bra? Gojira først ut. Dette blir faen meg god. Nei, vent. Der dukket plutselig noen andre lasaroner. Dere er klart å finne frem til oss, og det er sykt. Jeg har akkurat sett Gojira, ja, det sykeste. Holy fucking shit. En halvtime var borte på et blunk. Ja. En halvtime? Ja, det er cirka det. Cirka det de hadde. Det føltes ut som 3 minutter. Better than flying whale. Og en fan sauvage, eller hva faen? Jeg klarer ikke å uttale. Wild child, tror jeg det heter. Åh, selv! Jaaa! De er jo fransk, så... Nu är det Ghost nästa. Fuck yeah! Let's go.
synes om konserten? Her vi entusiastiske. I want the pain, okay? I'm sulten. I want to get fat. Oh, wait.